og slo Alta 5-0 og et sterkt 0-0 borte mot Fredrikstad sist. Hvor de har vunnet den kampen. Spennende å se hva Skeid kan få til mot Obos ligalaget Strømmen. Fint inn av Skogsrud der til Adrian Møller. Skeid har vært gode på overganger og høyt press. Og det var nesten ut til, til Hassan der, Mustafa. Pettersen. Har den sverringen lagoppstilling på Strømmen? Strømmen overtar. Ja, Andresen kunne ha brutt den, men var litt passiv. Spennende å se hvordan Skeid lykkes med dette høye presset i Dagstein, om de klarer å holde et høyt trykk nå i linsen her. Det var vellykket i de andre treningskampene, men de møter vel nå litt, litt større motstand enn vi har gjort i de andre treningskampene, så vi får se. Det er litt usikkert hva Strømmen stiller med her også, om det er en... Det er en potensiell førsteelver. Vanskelig å si, vi får se. Det blir jo en spennende kamp om keeperplassen mellom Adrian Møller og Emil Fiskevik i Skeid-mål i år. Ja, det er i hele tatt kamp om mange plasser. Vi har ganske bred stall, Skeid. Det er vel nå 26 i stallen, så sist jeg talte. Tom Oli liker å ha to fulle elvere på trening, så han liker å ha en stor og bred stall. Manin, vi tapper litt. Skogsvik karrierer. Ja, frispark til Strømmen. Kommer Strømmen på høyrekanten. Bryter Nunez. Selv for alltid var det. Kaffa Hassan klarer det bra. Pettersen som mister til innkast. Stian Pettersen som kommer fra Hoffa. Tidligere Skeid-gutt som fem andre på årets Skeid-dag. Kom igjen!
Strøm på. Det ikke strøm på den, du? Problemet med strømmen da, det litt... Nei. Klaver dette her, men det litt krise. Der, ja. Fikset strømproblemet der, litt sånn små hektisk med kabeltrommel som ikke funket. Henning! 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 Det litt smart da. Bra mann inn til Flåte. Skal han skyte ut til Nunez. Bra mulighet der. Skal vi håndtere den første halvsjansen?
første halvsjansen, og den Schweiz som produserer. Det Sander Flåte. Lange, kom nå! Går! Lange! Hei! Nej, nej, står det. Fra stadion, spilt 11 minutter. Fryktelig feilpassning og Scheid kan sette inn 1-0. Nei. Kjempesjanse. Det var skuffen av Mesut Khan. Scheid kom helt alene 2 mot 1 der og burde ha satt 1-0, men Her for upresist I avslutningene, det var det også I Fredrikstad. Grusom tilbakepassning der var det av strømmen. Det sånne sjanser som man må utnytte. Ja, man får gavepakke fra motstanderen, så... Intet bedre enn det, naturligvis. Den var jo nesten ferdig skåret. Ja. Det var nesten bare å sette den I kassa. Så vi får satse på at de bruker opp dette her nå før serien begynner. Så da uttellingen blir vesentlig bedre når sesongen starter 14. april. Det blir den forhåpentligvis. Og det ikke mindre enn borte mot bydelsrival Kjelsås. Oppe på Grefsenplatået. Ja, riktig. Kommer strømmen. Prøver å spille igjennom. Ah, nesten at Pettersen misforstår keeper der. Ball mot spissene spiller ut til venstre inn I feltet ai, ai, ai. Det var en stor sjanse Det var vel noteren første sjansen I strømmen. Det riktig, og der det... Og vi skal si ikke helsjanse, men trekvart sjanse. Ja, den var ikke mange skonummer for liten der. Sitte opp I han som tar ned. Til at han stått 1-0. Tilsvarende kamp I fjor gikk i LSK-hallen. Da ble det 3-2 til strømmen. Og Scheid har et vesentlig sterkere lag I år, det må vi si. Ja, I alle fall har vi troa på at det et sterkere lag. Så får vi se om gutta kan få det vist det I praksis. Og det noe helt annet også å spille seriespill enn å spille treningskamper I minus 5 grader. Og Sami. Prøver å finne Hassan der. Det frispark, ja. Tas kjapt over på høyre. Kommer overlappen. Legger den på kjempetusen som får klarer, men strømmen overtar igjen. Upresis klarering. Ja. Nå vi fremme I skoene, gutter. Det frispark på Pettersen. Nei, han får faktisk frispark mot seg. Strømmen på frisparket. Han var vel... Pettersen mente han skulle ha det frisparket. Etter min mening var de like gode. Burde kanskje latt det gå. Det var en sammensats.
Det ble Strømmen som fikk dommerens gunst her. Skal vi da si at det var en hjemmedommer som dømmer deg? Det vanskelig å si. Vi har en av linjedommerne, I hvert fall fra Scheid, som går nedenfor oss her. Det drar kjensel på sikt på navnet, men inn I feltet, Strømmen, over alle. Og Pettersen, ut til Mani. Inn til keeper der også, faller, og der det 1-0. Ja, ja, det må tas på uflakskontoen. Han sklir Adrian Møller, og det var da enkelt for Strømmen å trille inn 1-0. Og vi har spilt 16 minutter. Simen! Simen! Sometimes come when the defender's so close, come a little bit further back when Christian has the ball. Come hang in there. Ja, ja. Hva skal vi si om den, Stein? Det var, nei, det var en ren tabbe av Scheids keeper. Som... Det var rett og slett, han glei. Om det var en isvull der, eller et eller annet. Nå var det, og der kommer Scheid fremover. Får vi ingenting ut da. Spilles ut til innkast. Kanskje litt typisk at de to eneste klare sjansen så langt I kampen kommet på feil på det ene laget I forsvaret. Det stemmer det. Nå kommer Scheid igjen. Skal vi se om vi kan produsere på egen hånd uten å få hjelp av motstander. God tur! Ja, bra det! Vi får inn her! Nå det der! Lik foran meg! Nei, nei, nei! Kom opp, kom opp! Ja! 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 Kom opp! Kom opp! Kom opp! Kom opp! Kom opp! Nå inn til Adrian Møller. 1-0 til Strømmen. Scheid absolutt på høyde her. Det ikke lett å se at dette divisjonsforskjell på lagene. Ja, der blir det vel en litt spark, det gjør det ikke. Kommer Strømmen på nytt. Tatt over litt her nå, Strømmen. Det helt klart. De har ballen. Det blir ikke noen store muligheter ut av det. Scheid ligger kompakt med sin oppstilling. Herlig, Strømmen! Prøver seg på høyre, får lagt inn. Kim Trostrøm åker den rett I vers. Ender å vinne disse nedfallsfruktene da. Ja, prøver å spille seg ut. Spiller seg strømspiller. Det viktig å prøve å få klarert til medspiller, slik at du kan få etablert spillet. Men det har flere anledninger Scheid-forsvar ikke klart. Nei, og da blir det vanskelig å bygge opp noe eget når hele tiden må forsvare seg. Det Scheid-kast. Get off!
strømmen igjen. Nei, Skjær kommer ikke ut av eget forsvar og får stadig angrep mot seg her. Forsveid brutt, og kommer de seg ut nå da, uten å viste den? Nei, det gjør de ikke. Nå jager hele tiden Skjeid. Strømmen har virkelig begynt å feste et grep. Måke bare skogsballen ut. Broder Tomt har ansvar der, og henter skånebressen for et frispark. Ja, får til en heading, men utspill fra mål. Bryter Skjær. Nunes. Får lagt inn. Prøver selv. Nei, dette holder ikke Nunes. Nå det Skjær som etablerer et spill på Strømmens halvdel. Prøver gjennom til Kahn, men ble for langt. Førte å heve seg litt nå de siste minuttene, Scheid. Kjører ikke fullt så høyt press nå som de har gjort tidligere. Nei, det er strømmen som... Slipper strømmen fra, ja. Som kjører dette egentlig. Men de har ikke skapt en eneste... Ja, de har skapt en sjanse, hvis vi ser bort fra skåringen, som er en ren gavepakke. Ja, den, så den teller vi teller ikke. Den sier vi at ikke teller som spillemål. Setter vi på tabemålkonto. Andresen, ut til Skogsrud. Nunes, skal han finne hva han der inne der, misforståelse. Nei, det vil seg ikke for seg det hittil. 25 minutter, 1-0 står det til strømmen etter en tabbe, og Adrian Møller var vel ikke helt... Nei, han sklei kort og godt. Heldig, det gjorde han. Bra! Hvorfor kjører jeg som skal inn nå?
Nummer 7, det vel han. Nummer 7, det vel han David Hyksen. Det skal byttes på skjønlaget. Ja, de det får vi se bytte ned på benken. Nei, den var ikke pen, og Mustafa Hassan ble sint her. Da det da Johannes Nunez som skal ut, tror vi seg. Venstre antageligvis. Ja. Tom ikke fornøyd med Nunez I denne kampen hittil da, kanskje. Bra, der flotte. Skudd der av Julius. Julius. Ny halvkjaks etter seg. Kjør der da! Kom da, sitt I! Det nok til bra! Gå ned! Da kommer et bytte. Det Hassan Yusuf som skal inn. Henning Tønsberg Andresen går ut. Kom igjen! Det David Hyksen som kommer inn, ikke det? Nei. Yusuf, Hassan. Altså, Hassan. Ja. Kjenner ikke igjen med hijab på hele pakka. Det er ikke lett å se forskjell på gutta I fullt vinterutstyr av og til. Jeg får ikke for lang avstand. Nunez. Forskutt. Nå var feil. Bra skudd av... Hvem var det som skjøyt? Så du det, Stein? Ja, det var vel... Var det ikke her Skogsrud, gutta? Var det Kim Skogsrud? Fyra der. Jeg tror det var Tom Skogsrud. Ja.
Det var et frispark til nykommer Josef. Hassan Josef. Strømme. Kom ut! Viste siden! Det unøyaktigheter i klareringen her. De ikke den beste posisjonen på skjeden og laget nå. Vi på seg 30, og det 1-0 fortsatt. Det kunne vært, vært flere mål i denne kampen. Det har vært noen sjanser til. Men ikke den beste presisjonen. Kommer litt på høyrekanten igjen. Det strømmen skal gjøre tydeligvis. Innlegget. Fint tatt ned av Scheids keeper. Kjør, kjør, kjør! Kom igjen! Kom igjen! Kommer altså en Mustafa Hassan. Legger inn, og det blir corner. Nei, ja. Da blir det en corner. Det blir en corner til Scheid. Ja, det kampens første corner. Får vi se hva vi får til der. Beklager. Det kaldt, og da blir det blir man snørrete i kula. Nå har vår beste hodespiller, han skadet og kommer ikke, ikke klar før om noen uker. Hva er det å holde på med? David Tavakoli. Han har operert skulderen. Ja, så ny corner. Ny corner. Greit skudd der av Mesukan. Flåse! Vet du hvor du skal være? Ja. Altså, gjør det da. Vi hører på Tom, men ikke helt. Kom inn med Sander der. Det er Josef. Bra spilt av Hassan. Nøyaktigheten i den berømte siste tredjedelen ikke der. Den ikke det. Bra spilt gjennom igjen av Yusuf. Skyst da. Prøver kan et skudd. Yusuf igjen. Bra gjennomspill. Tom! Du får brust! Ja, men driter vi! Gjør som vi skal! Stopp deg! 5 meter over. Det kan vi ikke kalle en holdkjærs i gang. Nei. Skuddforsøk. Skuddforsøk. Bra spill frem til selve skuddet. Nei, de strømmen, når de får muligheten, ser de er raske på overganger. Det det, og Scheid har slitt litt nå i første gang med å komme opp i press. Det har vært litt bedre siste kvarteret. 10 minutter igjen til pause. 1-0 til strømmen, altså. Kommer Scheid igjen, Pettersen. Josef. Man inn. Pettersen. Tom til Kim.
Vi prøver å presse høyt nå. Nå gjør seg det. Skal vi se om det bærer frukter. Det gjør det faktisk. Ja, det gjør det, men kommer det noe lenger enn til 16 her? Vi går til corner vel, hvis han lar det gå. Ja. Scheid leder jeg på cornerstatistikken nå, 3-0. 3-0 til Scheid I corner, ja. Tre corner straffe, ikke det? Tre corner straffe, sa vi I gamle dager. Gamle dager, ja. Skal vi se om alle gode ting tre for Scheid. Den kommer. Resultatløst den corneren. Så vi går på nytt. Overtatt litt nå. Den går ut. Spillerne mener han på ball. Kan diskuteres kanskje den der. Kraftige reaksjoner fra strømspillerne. Ofte så pleier jo spillernes reaksjon å være riktig I forhold til situasjonen. Det alltid vanskelig når spilleren faller samtidig som ballen går vekk, og her kommer Frispark strømmen der inne. Var det en offside, var det? Frispark? Det var frispark. Kommer! Kommer seg igjen. Nei, det vil seg ikke altså. Presisjonen fraværende når man nærmer seg 16. Hele veien av Nunes! Nunes! Ton Oli ikke fornøyd, og jeg vil tro at denne pausen her, så vil det bli noen... Det blir gitt klare instruksjoner. Kommer nok noen faulige ord fra Scheids trener der til laget etter denne første gangen, som ikke har vært overbevisende. Ligger under 1-0 Scheid på dette tablemålet I begynnelsen av kampen. Sami. Strømmen presser også høyt, og det... Han spiller seg ganske greit ut. Der også Pettersen for Bård I Pettersen. Det blir spennende også å se om Mansour Geie kommer inn I andre. Et gjensyn med Mansour, som var en liten publikumsfavoritt på Nordre Åsen. Det var han helt klart. Han ble vel kåret som årets spiller. Helt klart en spiller Scheid kan eventuelt savne, hvis ikke dagens erstattere spiller seg opp I form. Ja, vi har jo et solid midtstopperpar I dag da, I Ayoub og
og Kim Skogsrud. Ja da, vi har jo det. Og vi har Mats Andersen på lur også. Absolutt. Vi så jo også før fjoråret at savnet av Jonny Buduson og Bruno Leite ikke ble så stort som han hadde fryktet. Kommer seg. Der skal det vel være skåring. Ja! Der utligner... Der utligner Mesut Khan. Fint gjennomspill. Og Khan setter den 1-1. Det fortjent. Etter spill og sjanser. Vi noterer 40 minutter. Cirka 40, ja. Fin scoring. 1-1. Det var en ordentlig scoring som ble hvor sjansen ble produsert etter godt spill. Mesut Khan en klinisk avslutter, det så vi der. Ja. Presser seg en høyt igjen. Kom! Vi får unngå å få en baklengs nå da, rett for pause. Kamera! Ut til fremmen igjen. Aggressivt i det lave! Det var ikke bra. Nå vi fint bak. Snart inn i siste spilleminutt skal strømmen få en mulighet å gå på ledelsen. Tidlig bak her da. I feltet. Over alle. Det var en håbløs frispark. Håbløs frispark. Lagt av. Ja, hvem det var så ikke jeg. Ja, nummer 11. Strømmen nummer 11. Hva nå en han heter. Ja. Vi må bare beklage til strømmen seere at vi ikke har... fullstendig kjennskap til hjemmelagets spillere her. Nei, vi har ikke fått en liste av av strømmens ledelse. Da det vanskelig. Så Josef ut til Nunez. Hva kan han få til da rett for pause? Inn i feltet. Over, og der da. Åh. Ja, bra mulighet. Prøver igjen. Mister ball. Absolutt en god mulighet for seg til å oppe ledelsen. Skal ha frispark der. Frispark til Scheid. Kim Skogsrud. Og da det overtid nesten. Ja. Det har vært et bytte, så litt å legge til det, men ikke mye. Vi er langt å gå over til kaféen der borte i Nålstein for å få en kaffe. Jeg tror jeg skal spandere meg en tur over. Hva er det for en frispark, Skogsrud? Det blir ikke den helt store køen i kiosken. Nei, det er jo ikke mange tusen tilskuere på Strømmen stadion i dag.
Det er det ikke. Det er ikke så mange tusen. Oi, vi fjerner et par nuller derfra. Enkelt for Adrian Møller. Da skal vel dommeren blåse. Og der er blåseren. Og det er 1-1 etter første omgang. Vi tar en pause og kommer tilbake igjen. Tilbake på Strømmen stadion. Det 1-1. Det var godt med en varm pølse og varm kaffe. I pause. Kom her! Ta ut! Ta ut! Og Sami. David Hiksen har kommet inn på Scheids venstre kant. Steden for Johannes Nunes. Her vi Hassan Josef. Mannen inn over til Kim Skogsrud som ikke har gitt til videre. Venstre kant. Skyte. Bra forsøk. Så var det litt for til Skogsrud. Jeg klarer ikke å komme ut av det. Og nytt frispark til... Nei, denne gangen Strømmen. For frisparket. Og der ser vi Mansour Gay. Og Bilde. Som nylig har meldt overgang. Til Strømmen fra Skeid. Yusuf. Inn I feltet. Inn foran mål. Enkelt for Strømmen skipper. Og det skal være ikke frittbakken her. Spill mellom Skogsrud-brødrene der, og nesten over til Nunes. Skyt en passning. Mami, nå det spill til Dommer.
Josef vender opp. Bra kombinasjonsspill av Schein nå. Hiksen. Nydelig av Hiksen inn. Forbi alle. Nesten så kan fikk kontroll på den. Inn igjen. Stå, David! Kom! Veldig offensiv nå. Schein. Skjermer den ut. Om Skogsrud går I angrep, så han relativt offensiv, det ikke det, Stein? Det må vi si. For han vel egentlig ikke en sånn veldig offensiv vekning. Det vi! Forri! Et friskt forsøk, I hvert fall. På helvete! Her! Farlig. På venstre. Skuddfinte, og der det... Nei! Oi. En kjempedobbeltsjanse. Adrian Møller fikser den. Ja, bra keeperarbeid. På skudd nummer to. Han fikk da vist at han har kvaliteter. Gjør det. Sender den over skidlinjen og... For å få kontroll I over situasjonen. Ja. Det bare Hiksen som har kommet inn, det ikke det? Hiksen som har kommet inn, ja. Og det vel... det Mustafa Hassan som har gått ut? Det ikke Nynius da? Nynius vel på den andre siden der, nummer 16. Det det som roter nå. Ja, stemmer det. Helt rett I det, Stein. Hiksen. Skogsrud. Hvor det spill? Flott der av Hiksen. Skjerbe holder ballen. Mani. Venn! Tempo! Innom her! Kom igjen, Steffi! Kom around! Jeg har det! Kom, man sør! Fokser du. Tipper Tom. Titti! Satte du gang klokka di, eller må vi starte I andre? Nei, det... Glemte jeg også. Kulla på Sølm stadion. Farlig. Kontrollert. Strømmespilleren sparket ballen I reklameskiltet I sinne. Men, sånn som de klumpa seg der på nede ved cornerflagget, så kan det være like så greit bare å la dem få et innkast. I stedet for å prøve en febrilsk klarering I hytt og pine. Ja, ofte kan det være løsningen. Stikker!
Nydelig forsøk der fra Vinnes til Kahn. Ja. Var nesten klinisk gjennom der. Hæ? Den må da være skjeis ball. Ja, han dømmer andre veien. Høyt ut av nå. Det Scheidt som har spillet I denne andre gangen. Riksen. Ikke helt kontroll på den kan. Riksen igjen. Lang ball over. Ja. Positive tendenser fra Scheid I begynnelsen av denne andre gangen. I høyeste grad. Det Scheid som har ballen, det Scheid som har spillet. Josef. Den vinner disse andre ballene. Skyt! Der. Det, går, det lov å skyte. Det lov å skyte. Lyse litt mer skuddvilje fra skjærspillerne. Du på 16 meteren så det fort gjort å... Ja, bare å lappe til. Kline til. Jeg måtte dere se denne videoen etterpå, gutter, så hør på oss I tårnet her. Ikke hørt på Tom. Som Tom helt enig I det, men. Han var med spill. Ja, nydelig av Nilsen. Ja, Nunes. Nei, unnskyld. Nilsen. Josef. Det var Josef. Josef. Hassan Josef. Det vel sagt om Hassan Josef at han kan drible fem mann inne I en telefonkiosk. Men det ikke så mye telefonkiosk igjen, nå det jo nå det iPhone som gjelder, men... Ja, altså Yusuf har tatt store steg de siste årene. Ja, han har vært I Scheid hele sitt liv, stort sett. Han har blitt bedre år for år. Ja. 2018 blir hans virkelig gjennombrudd. Så nå presser Tom Skogsrud høyt her. Ja, da åpner det seg bak, men der står broder Kim. Der står broder Kim, ja. Og rydder opp for broder Tom. Litt hold på labben her, Nilsen. Den, og da blir det spark på strømmen. 1-1 altså. Vi har spilt I cirka kvarter vel. Banemesteren her på strømmen salen har ikke satt I gang stadionuret. Og da... I ivren etter å skaffe oss en pølse og en kaffe, så... Og prate litt med reserven ut på her, så glemte de hele klokka. Nå kjører gutta virkelig her. Ja, det spilt på en banaldel her nå. Bare ikke vi får sånne tversoverpasninger. Ja,
livsfarlig. Nei, corner. Nei! Han redder den fra corner, Adrian. Men sånne tversoverpassninger I forsvaret, det dødssynd, deluxe med stjerne. Ja, ja, det får gå opp I opp med den som strømmen ga oss I første, kanskje. Da vi 1-1 I... Ja, nå ble det ikke noe resultat av dette, men det det... Nei, jeg tenker på den som vi kunne gjort 1-0 på. Åja, oh, ja, akkurat. Tidlig I første. En horribel tilbake passning av strømmen. Kom da. Kom, Petter! Ingebetriksen. Nydelig. En tekniker, Hiksen. Fikk det ikke helt til I fjor. Han Nei. Fikk ikke ut hele sitt potensiale da. Men, Tom har trua på David Hiksen. Får håpe han slår ut I full blomst I årets sesong. Jeg håper at hele laget slår ut I full blomst. Og der blir det offside. Offside. Bookmakerne har nå Scheid på andre plass I avdeling. Nei, hva skjer der? Begynner å få klarert riktig ikke miste ballen igjen, sånn som mange ganger I første gang. Han ball opp til ingenting. Han. Dårlig adresse. Et uavgjort resultat her, Stein, mot Obos-laget strømmen borte, det absolutt ikke å kjimse av. Nei, altså, viktigere enn resultatet jo at vi I hvert fall nå, I store deler av kampen, har vært fullt på høyde, og ikke, kanskje bedre enn strømmen. Tempo! Mynta kald perioder I første omgang, hvor vi ble litt overkjørt. Men de skapte ikke mye. Forskutt. Skjøydar, uten, hvem det? Kevin Mankovits kommet inn. Ja. Nummer 14, som skjøydar. Bytter strømmen uten herskare spillere her. Tre mann kommer inn. Skjøyd, går med sitt kan ut. Og inn kommer Drenny Ademai. Kim Skogsrud går ut. Og inn kommer vel... det Mats? Mats Andersen, ja. Mats Andersen. Ja. Mats Andersen kommer. Mankovits. Inne for flåte. Nå litt sur her. Du får... og orden I oppstillingen. Den hører opp! Nei, Jacob Fint av Hassan Yusuf. Går skjeit på høyre. Kom igjen!
De drar tilbake ballen. De presser høyt nå. Klarer ikke å holde trykket der og mister igjen. La det vitt på ballen! Kjør til, kjør til! La det vitt! God defensiv jobb av Hiksen. Han tilbake og vinner ballen. Ja, han er god på små flater, Hiksen. Frispark til Josef. Det så ut som Strømmen-spilleren har tenkt å ta en omvendt Nilsson på Hassan Josef. Omvendt livtak. Skjøn presser altså. Offside. Vinkes det, eller det frispark? Nei, det vinkes fra frispark. Vondvik er alvorlig, ser den sylleren. Strømmespilleren ligger fortsatt nede. Ja, det ser ut som det blir et bytte. Nå! Det blir ikke sjansen til å hore ta med noe her. Nå skal, da blir det flere bytter her. Jeg ser at Bergersen forbereder seg. Hvem er det? Vent litt, ja! Vent litt! Deni Hasenagic. Deni, ja. Kommer inn, og Jonas Bergersen inn. Jonas Bergersen inn. En fortsatt. Han presser høyt. Nesten så Nunez fikk en tå på den. Strømmen får ikke spillet å bli her. Spill av strømmen som øker til går opp igjen 2-1-ledelse. Jonas og Stian, er det mulig å følge det løpet? Lignet litt på Kahns utligning der. Det står 2-1.
Vi har spilt I 26 minutter cirka I andre. Ja, vi har vel spilt nå. Ja, 27 minutter skal vi si det. 27. Tell men so the same on that side. Yes. Yeah, Jeg kan få navnet på strømmens skårere etterpå. Ja. Stopp da! Kom her! Stopp! Bra! Scheid får en gratis corner. Men strømmen misser den. Men det lenge igjen, lang tid for seg til å kvittere dette. Ja, ja. Kvarter igjen av kampen. Ja. Adreni Ademai som tar corneren. Skuffer unna litt sagfrist der nede. Ja. Se hva vi får til inn foran mål. Hedling utenfor av Bergersen. Brukbar sjanse der. Stor sjanse var det faktisk. Han står på 3-4 meter og hedder utenfor. Den. Strømmen kommer. Åh. Så den I krysset, men den gikk helt til side. Ikke noe frispark. Strømmen litt mer skuddvillig enn Scheid når du kommer I de situasjonene. Kunne fort ha gått på innsida. Man skulle se hvor langt han var utenfor. Nei, fra denne vinkelen her, det mulig å se det, men det var I hvert fall utenfor. Det kan vi konstatere. Fortsatt 2-1 til strømmen. Sklir Hiksen, og da kan strømmen komme. Farlig. Spilles gjennom. Keeper det. Og det også en offside. Det blir også vinket for offside. Ja. Småpent av strømmen nå. Bra jobba der av Kim Koksrud. Og det nytt bytte. Ja! 23. Det nok Suleiman. Det Suleiman. Broren til Suleiman Boyang. Stian Pettersen ut. Ja. Suli Boyang inn for seg. Suli B inn. Ja. Som ventet så blir det mange bytter I annen omgang. Får vi se hvem av lagene som profiterer mest på det. Det
Vinner seg ballen. Dårlig touch av Kevin Markovic, så hadde det kunne bli farlig. Han ble så forbauset da han fikk ballen I rett I føttene at han ikke klarte å kontrollere den. Ja. Strømmen som har initiativet. Kunne langt hår fra Bergersen reddet seg der. Ja. Hvor lagt inn. Skjøl presset nå. Skudd. Bojang. Den for lite presis, og det blir skjeiskast. Nei. Jo, ja, det blir skjeisball. Det blir corner. Vi ser da om Mansour Gay klarer å rydde unna dette. Nå det for seg, 2-1 til strømmen. Skjøn tar oppstilling. Åh, det var Mansour som rydde av. Ja, Mansour var høyest. Over til Mats Andersen, ut til... Skyter et skudd, et halvveis innlegg. Resultatløst, og strømmen kan dro ned. Kom nå! Kom nå! Kom, kom, kom! Cirka 10 minutter igjen på strømmestadion, og strømmen leder denne matchen. Vi vinner tilbake. Nå da. Presisjon nå. Skyt. Presses ut, og det blir ny cornerflag. Har strømmen hatt noen corner I det hele tatt? Det tror jeg ikke, Stein. Nei. Så hvis vi tar på kampen, så kan vi I hvert fall si at vi har vunnet cornerstatikken. Ja. Bergersen. Ja, brukbart. Ja.
bra retning på den heddingen, men keeper var og fanget den. Nå det kort på gang. Nå det kort på gang her. Ja, det Drenny. Gult kort på Drenny Anne Mai. Ja. Ikke det? Ajok! Ajok! Jan! Mats høyre! Jan! Benny! Benny! Treffen! Mange og tyve. Hvem var det? Jeg vet ikke. Hva er det han? Lillebroren til Pamodo K, tror han. Starter! Jankovic, bra spill. Nå da. Corner, ny corner. Dårlig corner der. Nei, det butter litt nå, Stein. Dette lukter ikke akkurat 2-2 her. Vi går grunn da! Nå kom Denny! Denny! Har vi så har vi så Er Bojang likt for Hardy flippet mot motstanderen og det blir Strømmens frispark. Vinn den da. Kom. Og knottene først får fiskbokskjeid. Kom. Skogsrud vinner den. Holder i armen. Burde ha frispark og får det. Bra, bra dømt det. Bra dømt. Liver og sliter i Skogsrud. Og det frispark til Schein i en god posisjon. Der spillet går videre for å se om det blir noen fordel for Schein, og det blir ikke, og dermed så det frispark. Renia de Mai legger det. Da pleier man å si vinkeren er ledig. Dette leder vinkeren. Ja, de klarer å gå i offside faktisk på frisparket der. Ja. Godt gjort. De begynte å løpe inn for fort. Det er en bra dødballmulighet, men vi klarer ikke å utnytte dette her til vår fordel. Strømmen skaper omtrent 0 og niks her. Kom videre, kom! Kom! Presser de høyt igjen. Dårlig adresse. Bra løst av Andersen. Skjøtskast. Vi i det 40. minutt, cirka. Det skal 5 minutter igjen, pluss tillegg. Hans-Ord Geir
Kom igjen, Li! Nå kan vi I hvert fall navnet på en strømspiller seg. Ja. Det fremgang fra første gang. Skjær kommer. Fortsatt litt for dårlig presisjon. Nei, det mangler presisjon, ja. Spiller bra helt til midt på motstands halvdel, så det alt for dårlig siste tredjedel. Bergersen. Oi, Bergersen. Da løser den nyppelig, og det utspill fra Scheidtmål. Smart, der Bergersen. Men klart treffer han beinet til spilleren og går innover I banen, så du... Så det krise. Så det krise. Klarer å bryte. Det farlig. Og sånn videre til Ademai som blir holdt på fyrspark og på fyr. Skogsrud. Yusuf. Forskjerer. Bra passning. Nå det skjer. Offside igjen. Dette vil seg ikke. Når det sagt, så må det jo sies at strømmen flinke til å sette skjær I offside også. Hvis det bevisst, da, vil du merke. Skjærspilleren litt hete på grøten. Nå da, har to mann på seg med en gang, og må gå tilbake. Spiller støtte. Bergersen. Hiksen kommer litt sent. Oi, oi. Driste av strømkeeperen. Jeg klarer å produsere noen mål da, siste minuttene. Offside nok en gang. Gjør det igjen nå, nå vi på overtid. Nå Mac'en tatt kvelden også I kulla her. Jeg går ned for å få et par opplysninger her nede. Ja, greit. Kan du kjøre med deg innom? Ja, ja, ja. Kom da! Hjem! Spill hjem! Hva du vil? Ja, veldig bra, Simon. Tenk hjem, Mats. Hey!
hadde Maja sinna for han mente at dommer burde brukt fordelse for grafen her. Til strømmen på Strømmen stadion. Kom igjen, se ball! Skeid ser ut til å gå på sitt første tap I treningskampene. Har to ugjort seier mot Alta. Det skal være keepers. Her dommer blåst. Dommer blåst. Angrep på keeper, sier han. Du må være tettere. Du kan ikke stå der og lukke på meg. Kom da over. Inn! Gå igjen! Gå igjen! Gå igjen! Gå igjen! Og der sier dommeren at det får være nok, og Strømmen vinner den treningskampen 2-1. Og vi takker for oss her fra Skei TV, og ønsker fortsatt hyggelig aften. Hei!